president. Proposisjonen vi behandler i dag, den inneholder forslag som en delvis oppfølging av utvalget som Solberg-regjeringen nedsatte i 2021. Utredningen, som har fått navnet Raskt og riktig, gjennomgikk hele klage- og ankesaksprosessen på NAV og Trygderetten sitt område. Og bakgrunnen at vi over tid har sett en økning i saksbehandlingstidene, og antallet klage- og ankesaker har også eskalert kraftig. Denne utviklingen kan ikke fortsette, president, og det derfor bra at regjeringen følger opp noen av forslagene som omhandler Trygderettens sammensetning, aktiv saksstyring og krav til kjennelser. Men utvalget foreslo jo imidlertid en lang rekke tiltak, blant annet nye frister både i NAV og i Trygderetten. De foreslo ulike tiltak til endringer i klagesaksbehandlingen. De foreslo begrensninger i adgangen til å oppheve vedtak og sende saken tilbake. Og det ble også foreslått et prosjekt for å redusere restansene i Trygderetten og bedre opplysning av saker. Dette også viktige tiltak, president, som kan være med på å få saksbehandlingen, tiden og restansene ned. Og Høyre mener det en viktig prioritet at vi oppnår en mer effektiv velferdsforvaltning enn den vi har i dag. Det var også hele poenget med å nedsette utvalget som skulle komme med løsninger på nettopp det. En rask og effektiv saksbehandling også viktig for brukerne av velferdssystemet vårt. Det sikrer inntekt og rettigheter for de som har krav på det. Og da blir stående i stampe i et ineffektivt system går også utover den enkeltes rett til velferd. Så president, Høyre legger til grunn at regjeringen ikke anser seg selv ferdig med oppfølgingen av utredningen Raskt og riktig.